I oppdrettsnæringen så er det biologiske utfordringer, og i mange tilfeller så kunne man gjort bedre beslutninger om vi hadde hatt informasjon om hva som foregikk inn i fisken. Da hadde vi visst om fisken var blitt stresset, om den var klar til å bli satt ut i sjøen, eller om vi kan håndtere den. AquaPredict har gjort det mulig for oppdretteren å ta ut blodprøven på anlegget. Det tar 12 minutter å kjøre et slik rotorsystem. Og da får oppdretteren informasjonen omtrent i sanntid, på det tidspunkt man ønsker å få den informasjonen. Og vi har automatisert analysen, det vil si at instrumentet automatisk sender dataene opp i skyen, så bruker vi maskinlæring, en del av kunstig intelligens, til å dekode hva som foregår inne i fisken. Det kan vi sende tilbake igjen til oppdretteren som helt spesifikk informasjon, enten om en tilstand eller om en utvikling over tid. Vi kan sammenligne ulike punkt, det som heter benchmark, for å se om fisken endrer seg over tid, og vi kan si noe om hvilken retning denne fisken går. Og det gir oppdretteren muligheten til å kunne iverksette tiltak for å motvirke for eksempel en negativ utvikling.